Jeg vil starte med å takke statsråden for svaret og oppklaringene i de misforståelser som kunne ha oppstått. Vi er nok helt enige i at dialog må finne sted, og vi må gjennom dialog forklare Iran vårt ståsted, hva vi synes om deres tilnærming i møte med demonstranter, og ikke minst deres fraværende respekt for menneskerettigheter. Jeg har aldri, eller ingen i Høyre har noen gang tatt til orde for å bryte diplomatisk kontakt med Iran. Det er heller ikke fruktbart, mener jeg. Irans voldsbruk er ikke begrenset til egen befolkning. I en årrekke har Iran også vært en av de største bidragsyterne til uro i Midtøsten. Og nå ser det ut til at landet også har begynt å støtte Russlands krig i Ukraina. Flere medier har helt siden sensommeren i midten av august rapportert om Irans salg av droner til Russland. I går kom det også fram at Iran muligens driver og bistår med ekspertise i hvordan man skal bruke disse dronene. Både salget og ekspertisen og effekten av den ser vi på krigen som foregår i Ukraina. Samtidig som dette skjer, har EU også varslet at man vurderer strengere sanksjoner mot Iran, entiteter tilkoblet revolusjonsgarden, og ikke minst Basij-militsen og iransk industri. Jeg håper også at regjeringen vil følge opp disse sanksjonene og følge EU og våre allierte i dette. Så må jeg legge til, det har kommet noen titalls iranere som sitter og følger med på denne debatten. Det viser hvor viktig denne saken er for iranere i Norge, og hvor viktig denne saken er for oss som beskyttere av demokrati. Som representanten Øyen nevnte, vi er den siste skansen for demokrati og frihet slik det framstår. Vesten med USA er det. Og vi må være villige til å forsvare de som der ute prøver å erverve denne friheten som vi tar så for gitt. Derfor så setter jeg stor pris på om utenriksministeren også kan bekrefte at vi følger etter EU i de mer strenge sanksjonene som kommer rettet mot iranske entiteter som følge av Irans involvering i krigshandlingene i Ukraina. Takk, president.